Da sitter jeg på med Chris, da. Da skulle jeg gjerne også vært vær, da. Det hadde vært mye lettere. Ja, vi skulle det. Vi er jo det. Da sitter jeg på med Chris igjen, da, så får vi bare prøve å få med en siste mann. Bare følge etter oss, egentlig. Nei. Nei. Lasse sitter der. Hva er det feil bildet? Vi kjører opp på samme stedet. Ja, vi kan bare... Eller nei, det, jo, jeg tror det er på samme stedet. Bare gønn rett frem. Jeg hører ikke hva han sier. Okay. Bare følg veien, egentlig. Også til venstre nå. Ja. Neste venstre. Også, ja, bare høyre og venstre igjen. Også neste venstre. Ja, han prøver å snakke, så jeg hører ikke. Bare gønn på rett frem. Det er nok et par hundre meter til, skal vi se. Ja, der har vi den. Ser du den på venstre? Skal jeg ta bildet av den, da? Hvis vi kjører nærmere han nå, så tror jeg... Ja, der da. Tenk å få over til license plate. Det er det vi skal gjøre. Du kan egentlig bare slippe meg litt foran her, så jeg kan ta bildet av den bakfra. Her er det bra. Strøkent. Fikk du den? Å faen! Jeg tror jeg fikk det nå. Nei, det telser ikke, jeg var for langt unna. Hvorfor dro han på plutselig nå? Der, stopp. Nei, han kjører. Vent, at det blir rett. Altså, jeg får ikke med hva han sier til meg, liksom. Hvem da? Nei, for han snakker til meg, men jeg hører bare dere. Hva? Just follow the road. Ok, prøv da. Åh, legg litt mer. Sånn. Right. Vi skal ta bilder av flere, ja. Okay. Fem stykker. Høyre. Hvordan ser de ut, da? Rett frem, bare. De er beige. Svære beige vaner. Venstre. Også høyre. Keep going. Også venstre, ja. Bare følg den veien her, rett frem. Straight ahead. Skal vi se, også er det... Left. Ta høyre her. Også ta venstre en... Ja, faen, nå komme... kjørte vi litt sånn... Straight. Fucka, men sånn er veiene her. Is that van? Gunn på rett frem. Også venstre. Det er liksom, jeg ser liksom ikke hvem som er... Må jeg ta bildet? Ja, du må løpe bak og ta bildet av... Er du driver? Ja. Nei, han skal ta bildet. Nei, han skal ta bildet. Ja. Bare gønn på rett frem. Faen, så rart de bilene beveger på seg. Det er neste til venstre, blir det vel. Skal vi opp, eller? Skal vi se? Ja, det ser sånn ut. Nice. Jeg tok bildet. Nei, vent da, hva faen skjedde nå? Blei... Jeg tror det jeg tok igjen. Ja. Da må vi ta 180 grader. Det virker som de tok bildene, så bare rett frem. Gunn på rett frem. Også høyre. Der har vi en rett frem. Jeg bare legger meg bak henne, så får du ta den. Ja. Så ta den på neste rødt lys, tenker jeg. Ja, tar den her. Sånn. Da har vi en siste. Er dere mot den siste, eller? Ja, dere tar den siste, gjør du ikke da? Jo. Ja. Kan sikkert prøve å hjelpe på mye også. Ja, av venstre, da. Vi kan egentlig bare følge etter. Bare vær litt stille nå, for å prøve hva han sier. Bare følge etter Rigg. Han, du. Ja, var det ikke det? Nei, rett frem.
Er det ikke den der da? Jo. Sånn. Da er vi egentlig ferdig. Og skrive database. Ja, oi, det har kommet nå. Imba, skal jeg finne... Hvor er du i skala? Til en van. Raserbil. Ja, dere kjører jo galmann, da. Jeg er kling gjerne. Du akser, altså. Du tar stærla den bilen. Ja, ser sånn ut. Jeg kan løpe ut og skyte han i huet. Sånn. Sitter jeg på. Se denne. Åja, lister jeg. Lose the cops. Mhm. Har dere coppers etter dere? We got caps. Hva følger de, da? Alright. Ah! Begge to sitter i forsetet på bilen nå. Det ser helt fucka ut. Her, samme sete? Ja. Det ser helt mongo ut, så kommer jeg foran bilen. Klarer du å se det? Begge som kjører bil. Lol. Ja, der ja. All verden. Jeg må gå ut, ass. Har du politiet etter deg, stopp å si? Nei. Ikke du. Du har mistet de? Jep. Det var flow, da. Oi, så fikk jeg politiet etter meg nå, da. Fordi politiet kjørte i meg. Ja, men vi kan fortsatt gønne på. Så lenge du ikke sitter i bilen hans, så gjør det ikke noe. Ja, må vi eskorte han, eller? Nei, han klarer det fint, tror jeg. Vi hide fra politiet. Fucka ruta di, mann. Hva ser du, ass? Fuck you! Nei. Hva er det du gjør? Fuck you! Nei. Bare gi deg. Kan ikke du være litt grei? Ja, gir deg gul, gul, grønn. Grønn! Det blir ikke grønn. Se på siden av bilen din. Jeg sprenger. Nei. Ja, altså det blir jo ikke rød mann, eller grønn mann. Nei, du må følge trafikken, ass. Ja, sånn vet du. Ja, det er to filmer, da. Det er det. Ok, nå skal jeg sitte første person. Hei, hei! Er dere sånne lovlydige innbyggere, holdt jeg på å si? Ja, ja. Han har fått politiet igjen, virker som han Carl med trucken. Hvorfor skal han kjøre når han ikke... Nei, han var snill, da. Var det? Og hyggelig, han skrev good job til meg. Han ble rørt. Oi, jeg har kjørt på rødt lys, tror jeg. Oi, er det en fil, eller er det en parkering? Ja. Oi, er det grønt her? Ja, ja. Tror du det? Ja, da. Ja, nå har han med trucken, da. Ja, det ser ut som han har mistet Bausch. Han var flink til å miste det. Mhm. Han gjør det fort. Ja, det raskeste måten er å kjøre inn et smug da, langt inn i smuget da, gå og forsvinne stjerne fortere. Ja. Relativt. Sjampefort. Hvis du er pro, ikke sant, og du skal et sted og da politiet deg, så klarer du å navigere deg gjennom gaten og unngå alle sammen. Jeg liker å kjøre opp i sånn der... Hva heter du for noe? Sånn parkgreier. Parkeringshus? Ja, det er jo det beste da. Ja, det er bare snuthuset, vet du, så det er ikke bra. Det enkleste er faktisk å stikke inn i garasjen sin, faktisk. Ja. Hvis du klarer. Ja, vi deliverer han i hvert fall. Jep. Imba. Klarte det. Hvor mye får vi, ja? Har du hoppet på det, for å si? Håper vi får i hvert fall 20k, ass. Oi, hun hadde vill, rask skjorte, ass. Mhm. Og fast. Yes. Fast and furious. Jeg var nesten like vild som den der t-skjorta du snappet til meg i sted, Lasse. Ja, Deathwing. Deathwing, ja. Leste er den kuleste i spillet, da. He's the man. Lester the molester.